for det, president. Jeg vil først berolige representanten Lundteigen med at denne saken ikke medfører problemer I Høyres gruppe eller regjeringsfraksjonen. Jeg vil også understreke at vi heller ikke lever på EUs nåde, heller ikke denne saken, president. Flere EU-land har implementert ILO 137 som EU-medlemmer, så det fullt mulig å gjøre begge delene. Flere har nevnt mitt svar til komiteen om at vi ikke lenger har tariffavtaler som gjør at vi oppfyller fortrinnsretten. Det jo korrekt, for tariffavtalene jo endret. Spørsmålet nå jo derfor om intensjonen eller om ILO-konvensjonen oppfylt på andre måter eller ikke, og det det vi skal se på. Det betyr at vi skal selvfølgelig holde inngåtte avtaler og følge internasjonale forpliktelser og konvensjoner, så spørsmålet ikke om vi skal gjøre det, spørsmålet jo hvordan vi skal gjøre det, og om det behov for andre tiltak eller ikke. Det jo ikke slik at norsk arbeidsliv et lovtomt rom. Tvert imot så norsk arbeidsliv strengt regulert gjennom tariffavtaler, gjennom lover, forskrifter, direktiver og annet. Og da spørsmålet, det behov for ytterligere regulering eller ytterligere lovgivning, eller dagens lovgivning god nok til å ivareta ILO-konvensjonen 137? Og det jo også verdt å minne om at ILO-konvensjonen den oppstod en annen tid før mye av den lovgivningen som vi I dag har. Det skulle nettopp ivareta de såkalte løsarbeidernes behov for faste stillinger og forutsigbarhet for lønn og inntekt, og det jo ivaretatt I aller høyeste grad I annen lovgivning. Men vi skal nå gjøre et utredningsarbeid, president, og da skal vi se om det behov for ytterligere lovgivning, eller om det vi allerede har I dag, dekker ILO-konvensjonen 137 på en god nok måte. Takk.